For oss dødelige, hva er det vi har av utstyr på baksiden her? Ja, da er det viktig å undersøke med en gang at dette her er, dette, nå er vi på entusiastnivå, bare for å ha sagt det. Hvis vi starter ytterst her, så er ikke dette en, dette er ikke en trimtab. Dette er en kombi C-giver fra Kongsberg Maritim. Den er på 1 kW, men har blant annet veldig høy følsomhet. Så dette er på fiske på dypt vann. Og er å sammenligne med 2 kW-giverne fra Airmar. Veldig, veldig bra giver som jeg bruker sammen med en Simrad S51-modul. Så det er den. Kjempekul sak. Rett på innsiden der. Så har vi en, det er egentlig ikke en liten giver, men den ser liten ut nå da. Det er en Simrad Livesight giver. De selges faktisk ikke mer nå, for nå går det i active target på den type teknologi, men det er en live giver da, som hvor du ser faktisk fisken svømme rundt under båten. Så den skal vi bruke under pillefisk i helga, hvis det blir noe av det. Woohoo! Yes! Så går vi over her, og da er vi på denne. Dette er en Structurescan 3D-giver. Her har jeg sidescan og downscan og 3D-visning. Og dette er jo en såkalt multibeam-giver. Så med en liten programvare jeg har hjemme, så kan jeg hente ut faktisk punktsky av det jeg logger med den her. Så den kan jeg lage veldig detaljerte dybdekart med, hvis jeg vil det. Og så har vi denne. Dette er jo egentlig den giveren jeg har brukt på dypt vann før, og som jeg nok kanskje kommer til å bytte ut med Kombi C etter hvert, vi får se. Den gjør egentlig samme nytta som Kombi C, men ikke fullt like bra ytelse. Fortsatt en veldig bra giver. Det er en Airmar TM265LH skirpgiver. Det er jo forskjellen på den og Kombi C. Den har ikke skirp. Kombi C har bare 238 kW. Og det er jo TM260, 258, 265L, og det er jo givere som veldig mange av de som fisker på dypt vann bruker. Så det er veldig god giver. Det var. Og så... Vi har også en under der, den ser ikke herfra, men har en gjennomgående SS75M. For her er dekka low og high sharp, og jeg har dekka lav og høy frekvens med Kombi C, men jeg mangler medium frekvensene, og de har jeg med en gjennomgående Airmar giver SS75M, som er under båten. Så fem givere, langt over gjennomsnittet, men så synes jeg dette her. Det kan være en hel dag på vannet bare å se på skjermen min, så dette er kjempegøy. Så vi ser da, om det gir oss noen fordel her ute, det gjenstår å se, men en gøy er i hvert fall. Da gjenstår det bare å si shit fiske. Dette blir gøy.